Vi er på Røst I Lofoten. Det er vinter og lofotfiske. Ved kaien losses stor, fin torsk. Torsken som kommer til Lofoten for å gyte kalles også skrei. Og skreien egner seg godt for produksjon av tørrfisk. Her inne sløyes fisken. Buken skjæres opp, og hodet fjernes. Neste mann på sløyelinja tar ut innvollene. Tørrfisk et naturprodukt uten tilsetning. Derfor skal fisken kun vaskes før den gjøres klar til tørking. Tørrfisk trolig et av Norges eldste eksportprodukter. Og fortsatt dette et håndverk. På dette bordet legges fisken parvis. En løkke av hyssingtråd tres over sporen. Og etter noen snurringer så holdes fisken sammen. Skreien nå klar for henging. Her ute tørkes fisken. For å få en god tørrfisk trengs et godt råstoff. Men det også nødvendig med gode tørkeforhold, og det har Røst. Det mye vind, og vinteren mild. Men været vil alltid variere, og det gjør at produksjonen av tørrfisk risikabelt. Nå har skreien tørka I cirka 3 måneder. Den klar til å tas ned. Det meste av fisken vil bli solgt til Italia. Der brukes den I mange ulike matretter. Tilsynelatende ser all tørrfisk lik ut. Men ikke for fagfolk på Røst. Nå kjøres fisken inn til sortering og kvalitetskontroll. Første runde grovsortering. Deretter skal den fordeles I 20 ulike kvalitetsklasser. På fagspråket heter dette vraking. Tørrfiskvraker Ansgar Pedersen vurderer fiskens kvalitet og egenskap. Hver eneste fisk kontrolleres. Og italienerne har mange ulike ønsker. For eksempel vil man I Sør-Italia ha en stor og tjukk fisk, mens områder I nord vil ha en mindre og tynnere. Hver klasse har sitt navn, for eksempel Grand Premier. Her har vi en fisk som ganske tynn. Han kan brukes som en Grand Premier. Naturens svingninger gjør at det alltid spenning knyttet til produksjon av tørrfisk. Jeg har brakket fisk I over 30 år nå, og det har ikke vært to år siden så lik. Som andre ord så vet du at når du begynner med bra fisk, så tenker man selv hva som utfordringer for deg I år. Så det både interessant og til litt skremmende også, kanskje.